Hallo! Velkommen til lørdagskos! Men jeg er så ferdig. Heisan! Hallo! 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 Jeg har fått en... Eller han har fått en utfordring, ja. Jeg har jo ventet litt. Oi! Så ser ikke om jeg sliter bare. Ja. Han har fått en utfordring, altså Tim Rikard, at han skal ha på håndjern resten til lørdagskos. Men så smører han i trynet med dipp. Så har du håndjern nå? Her har du lader den. Ja, det er ikke. Jo. Bare vent litt. Dette må vi nok redigere ut. Og det er helt sant. Som slår på reddingen, som lyser, liksom. Det er helt sant at man skal reddingen i toppen. Ja, men vi trenger egentlig ikke reddingen, da. Hva faen? Unnskyld, dette er snart. Det er egentlig tid. Unnskyld! Ja, det var bare et minutt eller noe. Hæ? Ja, det var bare et minutt eller noe. Ja, du kan egentlig bare gjøre slik her, da. Så... Hva er det da? Han gjør sikkert under i sofaen, da. Ja, hva er det? Nå. Skru da. Nei, bare gjør slik her, du. Kan du ikke slutte å fise? Ta på det ena. Ok. Da finner jeg frem dippen. Her er dippen. Dipp. Kims. Ok. Bra. Å fy, det er litt blaut. Kan du bare ta smøren i panna? Ja, ok. Får han ut av det? Og så kanskje sånn bare på kinnen, men ikke nærmere munnen for det blir sikkert. Klar? Ja, da er det... Æsj, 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 æsj. Kom noen som vil ha fått et gull. Å fy faen. Dette er egentlig jævla god dip, den der. Jeg vet det. Ok. Der, herregud, så på hånda mi. Hallo! Ok, der er vi har fått en... Utfordring. Om at jeg skal helle mjølk over hodet mitt. Og hva skal jeg gjøre? Da må jeg bare ta til mjølk etter greia, vet du. Ja, fy faen. Kan jeg gå og vaske dette bort? Ja, gjør det. Ja, da skal vi bare vente til en timryggel har kommet ut. Singel? Neida. Jeg skal bare vaske bort litt rundt. Hva dikka, Adrima? Dikka må skrive i kommentarfeltet hvilke utfordringer vi skal drive med, da. Helst ta noen sånne moro og slik. Eller det samme for meg, men dikka må abonnere på kanalen, da, og så trykke liker. Og så... Og så må du ikke abonnere på Prebz og Dennis. Du ikke må søke på Prebz og Dennis. De har veldig bra videoer. Så jeg synes du ikke burde søke på der. Og så de YouTuberer og jeg har hørt om. Bare ordne litt på kamera her. Slik. De YouTuberer jeg har hørt om som er veldig gode. Det er ikke så veldig adeksio, men litt. Og så Prebz og Dennis, de er veldig gode.
Noob Work, Epic Dimifi, hva heter det da? Jeg husker jo ikke, men de kan finne noe på Epic Dimifi da. Så, til Amerika kan det komme snart! Ja, nå kommer han. Så kan vi trampe han opp troppa. Der er han! Kjøtt! Ok, da skal jeg helle mjølk over. Skal jeg helle mjølk over hugget? Vil du bare se hvor langt tunge jeg er? Jeg synes den var aldri gøy. Ok, her er mjølk. Ok, vi får en skikkelig jobb etterpå. Du kan bare glemme.